hvert år. Det blir bedre og bedre for hvert år. Selv om det var bra for 9 år siden, så er det vel noe så bra som det kan bli. Gjorde han det? Ja, nå har vi stå borte på Gjertsjøbrygget. Ja. Hva synes du om løpet så langt? Har det vært kaldt? Ja, skikkelig kaldt. Sier du det? Fryser du? Ja. Hvordan har det gått da? Jeg så du hadde et fall ute her i starten. Ja, det gikk bra. Jeg klarte ikke å begynne til 3. plass. Kjørsler og det som sånn setter, så har det vært resvært greit i hvert fall. Er det kaldt? Ja, på her nede er det jævlig kaldt. Sier du det? Ja. Er du klar for oppkjøløpet da? Ja, ikke gjett. Er gjett gått i stykker nå da? Gjett, det går til sikkert. Hvorfor det? Aldri vært i orden. Har aldri vært i orden? Ja, det er lenge siden. Hvor mange jetskier som er i reser? Nei, det var snakk om en 75 påmeter. Så, fra flere land? Ja, det her er fra Norge, Sverige, og Finland og USA. Så de fleste nasjoner er representert her. Men det største trekkpasset kommer nå etterpå når vi skal kjøre Rønnebolt offshore og skal langt ut i havgapet her og kjøre 3 runder. Så det er det vi ser frem til. Hvor lenge var det på offshore-løp da? Nei, det kommer litt an på, men det er jo fingrene som bestemmer da, og det er jo det er et spørsmål hvor lenge vi klarer ut uten fingrene stiller helt til. Men vi har snakket om å kjøre rundt ca. 20 minutter. 20 minutter? Hvor mange runder blir det? Det er 3 runder du sa, ja. Ja, det var du som sa. Er det kun Rønnebolt som kjører? Nei, nå er det 2 stykker som valgte å være med i ski også.
Og nå er det snakk om vi er oppe i tre også. Ikke helt tatt. Det går greit? Nei, nei. Er du fornøyd med dagen? Kjempefornøyd. Sier du det? Har det vært en god dag? Dette er julebordet vårt, vet du, så det er moro på dagen, og så drikker vi øl på kvelden. Gjett og alle folk her, så det er jättegøy. Har det vært kaldt? Nei, for meg, men for mange andre. Kunne det vært kaldere? Nei, det burde ikke vært. Men hva gjør du under offshore nå? Får ikke du kjørt da? Nei. Ingen offshore? Nei. Ja, ski kanskje offshore da, for å tenke på det.